Så fint å få hilse på deg igjen. Og nå har vi søndag formiddag etter påsken. Og jeg håper du har hatt en god påskefeiring. Og så er det jo hver dag så er det slik at nådebanken åpen, så vi kan ta ut av Guds godhet og Guds nåde og Guds kraft som vi trenger egentlig hver eneste dag. Det er jo interessant å tenke på da, hva gjorde disiplene nå etter påske? Vi vet jo det at fra påsken og 40 dager fremover så har vi noe som heter Kristi himmelfartsdag. Og det var da Jesus sto på Oljeberget og 500 var rundt han. Og hvordan han kunne virkelig oppmuntre disiplene sine og si «Dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere for å være mine vitner». Og så befalte han dem at det skulle være 10 dager i bønn i Jerusalem på noe som heter Øvresalen. Og det ble dem. Og der ble de harmonisert, og de ventet på det som skulle utruste dem. Og disse da 40-50 dagene fremover, så var det nok ganske en stille tid for dem, for de trengte nemlig å bli oppbygget og styrket på ny. For langfredagen var en kraftig dag for dem, fordi at de forsto jo ikke at Jesus skulle dø på korset. Og når da første påskedag kom og Jesus begynte å åpenbare seg for dem, så var det en god del tvil, og Jesus måtte jo refse dem også for deres vantro. Men etter det så står det, det kan vi jo lese om i Apostelgjerningene 1, da står det hva Jesus gjorde. For dem visste han seg også levende etter sin lidelse ved mange sikre bevis, står det. Han ble sett av dem i løpet av 40 dager og talte om den ting som hørte Guds rike til. Så nå, disse 40 dagene, fikk de spesialundervisning. Jeg underviste jo annen påskedag om en 12 kilometer lang bibeltime fra Jerusalem til Emmaus, og hvordan Jesus, som er ordet, ga dem ordet, og ordet er liv og kraft, og ordet er Gud. Og derfor er det så viktig at vi har rom for det, plass i det, og vi kan få lov til å leve i det. Men det gjorde det at det brant i hjertene deres, og de fikk erfare at det var en som kunne virkelig bevege dem. Så disse som gikk sorgfullt og ut fra Jerusalem og ble forandret ved Jesu ord ned til Emmaus, de kom tilbake fra Emmaus som åndelige sprintere og kunne si, han lever, han er oppstanden, han lever. Og det ble ikke bare møtt med halleluja, men nå altså, disse 40 dagene, så var det at de fikk undervisning. Og troen kommer av forkynnelsen. Så det er en bønn i dag at troen og oppmuntringen må komme til deg for å løfte og bære, og at vi kan få lov til å være frimodige vitner i hverdagen. Og det Jesus da var opptatt med, det var nemlig forkynnelsen om riket. Jesus underviste evangeliet om riket. Og det med Guds rike, det er veldig interessant og svært viktig for oss. Når vi har tatt imot Jesus og invitert han inn, så har Den hellige ånd kommet inn i vårt liv, og Guds rike har fått et spirende frø der inne ved Guds liv. Og i Guds rike så er det lover, og det er en konge. Og den som er kongen i Guds rike, det er Jesus Kristus. Vi vet det at på korset så skrev Pilatus at Jesus var jødenes konge, og det ville jo ikke jødene skulle stå der langt ifra. Men det er en dag når han kommer nå synlig igjen neste gang. Da kommer han ikke som et offerlam, men da kommer han som kongenes konge og jødenes konge og plasserer føttene på Oljeberget. Og jeg tror faktisk at hele verden vil se han gjennom TV-kameraene. Og hvordan da djevelen blir bundet for 1000 år og det som da Bibelen kaller 1000-årsriket. Men nå er det slik at vi da som er troende skal være med å fremme Guds rike og kjenne Guds rikets lover så vi kan oppleve Guds kraft og Guds velsignelse.
Som nordmann jeg fri nordmann når jeg underordner meg de norske lovene. Det ingen politimann som kan ta meg med bot når det gjelder trafikk, heller når jeg holder kilometerne som skal, det står enkelte ganger, 60 kilometer og 80 kilometer, og jeg holder meg og under dette, så man fri. Og det man i Guds rike også, fordi at til frihet har Jesus frigjort oss. Så vi skal få oppleve en fred og en frihet, så vi ikke atter blir lagt under trelldommens kår. Og hvordan skjer det? Jo, det ser vi at vi underordner oss Jesus Kristus, Guds ord, som setter oss i frihet og gir oss kraft. Det vil si, det nye livet i oss får virke slik at vi får lov til å tjene Gud med Guds kraft, med Guds kjærlighet og med Guds nåde. Så Jesus etterlåste ikke oss faderløse, men han gav oss den hellige ånd. Han gav oss kraft til nemlig å fungere i Guds rike. Så frihet dyrebart. Jeg husker blir begrepet gang på gang når kongen kommer tilbake igjen fra England, og den begeistringen, det ropet, den gleden at Norge var fritt og kongen kom tilbake. Og det finnes ikke noe større heller i et menneskes liv når de ikke bare har Jesus som sin frelser, men han får lov til å styre våre liv og være konge hos oss, får lov til å lede oss, fylle oss, vise oss den veien vi skal gå. Og det jo klart det at holder vi oss på veien, fordi at Bibelen Guds trafikkbok. Det gitt deg for at han skal liksom bare bruke den? Ikke det helt tatt. Bibelen og Guds ord og Guds trafikkregler gitt oss for at vi skal leve lykkelig, og samtidig så det noe som koster å ta opp korset og følge han. Helt klart, for denne veien, den en vei som også fører til at man opplever motstand, forfølgelse, utfordringer, men hans kraft og nåde der for å hjelpe oss igjennom. Så evangeliet om riket jo nettopp denne triumfen at Jesus har vunnet for oss. Og Paulus underviser oss at vi har satt oss på triumftoget. Så det Gud vil og har som mål i våre liv, at vi skal få oppleve hans seier i våre liv. Skjønner du, i vår personlighet så kan det være flere svakheter. Men da må vi ikke skylle på andre, men da må vi være ærlige og si det en svakhet. I mitt temperament, eller hva det måtte være. Du kanskje ikke helt sann i din tale, men tar du opp dette med Jesus og sier, Jesus, dette må du og jeg jobbe noe med. Og da Guds rikets kraft der til å forandre oss, så hans natur kan få lov til å virke gjennom oss og skape forandring og forvandling. Jeg var i Oslo som pastor under Jesu-vekkelsen. Og i den tiden var det også flere narkomane som ble frelst. Og se hva Gud gjorde med dem, for at de ikke bare ble frelst og løst fra narkotika, men de hadde Jesus som konge. Og de ble fremodige, og de ble glade, og de forkynte evangeliet. De gikk på skoler. Og sånn det med oss alle sammen. Altså, når vi får lov til å underordne oss kongenes konge, så blir vi kongelige prester som vi kalt til alle sammen for å være med og bringe dette herlige budskapet frem. Noe større finnes ikke. Når det gjelder da disse lovene, så det den første jeg kanskje har lyst på å se litt på. Det en lov som vi kaller loven om storhet. Det går an å bli stor i Guds rike. Det går an å bli veldig stor, sier du det? Ja, men det motsatte av det som verden sier. For den som vil være stor, sier Bibelen, han skal være liten og alles tjener. Og der vet vi det at Gud må jobbe med en hele liv igjennom. Døperen Johannes, han hadde forstått dette. Han sa, jeg skal minke, bli mindre, eller vi kan si slanke meg, eller han skal tilta og vokse. Og dette ikke med eget strev igjen, men dette har med den innvielsen og ærligheten, og man kan si, Gud,
rör vid mig med din kärlek så jag kan betjäna, så jag kan tillge, så jag kan gå så långt ner att det kan vara med att lyfta upp andra, glädja mig när andra det går gott med andra eller kan vara med att ta tag I där det är svikt och där det kan vara också svik och att man inte brukar pekefingern om fördömelse men man har en kraft till att lyfta andra upp. Jag loven om storhet. Jesus tog ju barn mitt ibland sig och så sa det att hvis inte blir som barn, inte barnslig som barn, så kan det inte komma in I Guds rike. Vad menar han med det? Jo, det menar han ganska enkelt denne enkelheten och övergivelsen för att vi ska få lov att erfara att vi tränger han I alla livets situationer. Barna kan ju inte överlåtas till sig själv. Det vet vi ju går helt galt. Och du ser ju en liten baby har ju ingen möjlighet att växa upp själv. Och så är det också egentligen vi är hjälpeslösa när det gäller förhåll till Guds rike utan att vi säger Jesus fyll mig, möt mig och låt mig få lov att vara med och reflektera liv. Amen. Så loven om storhet, den är kraftfull. Och den är utfordrande och det är bara att Jesus, tack för det att jag får låta att ha ett tjänesinn. Amen. Så har vi loven då om att höste. Så och höste. Och vi vet ju det att det människa sår det höste man. Bonden vet ju det att sår han bygger så höster han inte vete. Och det är ju helt klart det att därför är det så viktigt med ditt och mitt liv att den helige ånd och Guds ord får lov till att få en ingripen och en förnyelse I livene våre igen och igen och igen och igen. Det står om de första kristna, de blev återfyllt med den helige ånd. Och om du blev åndsdöpt för 20 år tillbaka eller för 5 år tillbaka så är det ju nettop detta att vi må åter bli fyllt med denna Guds kärlek så vi kan få kraft till att så ut och nettop detta med också detta med givarglädje. Vet du vad det står I min bibel? Det är ju ett kraftigt löfte. Gud älskar en glad giver. Gud älskar en glad giver. Och Jesus undervisar oss, ge så skall du ges. Ett gott, rystet, överfyllt mål ska ges dig I fange. Och med samma mål som du måler skall du målas igen. Detta med att ge tiende och heliga gaver, vilken välsignelse. Vilken välsignelse att en strör ut och får ända mer. En läsker andra och själv blir läsket. En godgörande man. Vad gör han? Han gör väl mot sig själv. Allt det gode som vi sår, det kommer igen. Så detta med loven om att så och höste, det är så viktigt. Men där är det också, detta är Guds rikets princip. Att sår vi det gode, så höster vi det. Och det är en logisk sans för oss allesammen. Så denne söndag förmiddag så kan vi tacka Gud för att vi är frälst. Men vad med Jesus som konge, som vill leda oss, som vill ha styringa, för det att det många gånger så för att gå till sig själv, så vill man ta beslutningen själv eller ja det där det lurer jag på, men hvor Jesus kanske säger något annat, att man då får nådet och säger Jesus kom in, ta tag I mig och hjälp mig, och det är tider det jag måtte. Förstningen och jag husker det när Gud hade döpt mig en helig ånd och jag sa att jag skulle han sa till mig att jag skulle gå till naboen min och vittna om att jag har blivit en kristen så sa jag faktiskt inte halleluja till det. Det tog mig någon uke för jag var lydig och därför glömmer jag aldrig den första gången jag gick till naboen över till Sveum på den andra sidan av gatan och jag skalv väl I buksbeina och men jag sa Kjell, är det dig? Kom in. Och så fick jag låta oss att fortälla första gången vittnesbyd om att jag blivit en kristen. Och då var jag glad. När han är lydig så blir han väldigt glad. Han blir happy. Och Gud, han gläder sig över att barna är glada. Men så kommer den helige ånd och säger till mig, du har flera nabor. Och då begynte discipelskapet och träningen. Och det att ha Jesus som konge och tränare, det är ju där han önskar att ha oss inne.
alle sammen, hvor gammel man eller hvor ung man kan man komme inn I dette med avhengigheten av den hellige ånd. Så viktig. Det fint, som jeg sier, å lese joggebøker, men du får jo ingen kondis av det. Men du kan få mange tips. Og du kan høre flotte prekner om bønn og fine prekner. Men handler vi ikke noe på det, så blir vi stående der. Og problemet at det kanskje blir vanskelig. Vi blir full av teori I stedet for vi kommer med liv og overflod av hans godhet og nåde. Så og høste, ja. Interessant, viktig, det Guds rikets gode prinsipp. Og så har vi også det, det jo mange, mange typer av lover. Du vet jo det, det ene her som også svært viktig, det som du leser om I Rombrevet 3, 27, det lov, troens lov. Den lik også over hele verden. Troens lov fungerer på den måten du hører, du tror, du handler, du legger merke til alltid dette, at det en action I tingene, Gud gjør det. Og der finner du, går du gjennom hele Nytestamentet, så ble de fleste helbredet og hjulpet ved at de hørte, de trodde, de handlet, og Guds kraft grep inn. Jeg har jo vært inne før fra Markus 5, 25, om denne kvinnen som hadde vært, hatt blodsått I så mange år og lidd så mye, og kan godt tenke meg at hun hadde selvmordstanker. Men så hørte hun om Jesus. Og det grep hun. Det en som kan forandre livet mitt. Det en som kan forandre situasjonen min. Det en som kan forandre hele mitt livsvesen. Halleluja. Og da hadde hun fått det for seg at får jeg røre ved han, så blir jeg helbredet. Og en dag så var det slik. Han var der. Og det var mye folk, men hun trengte seg fram. Hun hørte. Ja, hun trodde, og så handlet hun på det hun trodde, og så gikk Guds kraft ut, og der og da ble hun momentant helbredet. Og du tror Guds ord I dag. Du kan legge hendene på deg selv, der du syk, og ta imot legedom. Halleluja, for du hører, du tror, du handler, og så har du den innstilling. Gud, du gjør det. Amen. Det troens lov. Eller vi har jo dette med finansielle ting også. Du kan jo tenke deg ved Genesaretsjøen. Peter var jo en fisker, yrkesfisker. Og det var Jakob og Johannes også, så de kunne det med fisking. Men nå hadde de vært ute hele natta og ikke fått noen ting inn. Og Jesus hadde undervist der ved Genesaretsjøen en skare av mennesker. Og plutselig så sier Jesus, kom, nå skal du kaste garnet på den andre siden. Menneskelig talt, det jo helt tåpelig. Ut på lyse dagen. Nå har vi strevet hele natten og ikke fått noen ting. Men Peter, hva gjorde han? Han hørte, trodde og handlet på det Jesus sa. Hva skjedde? Det ble en mengde fisk. Det ble så mye fisk at det var nok for de andre. Og du kan jo tenke deg I menighetene våre også, når vi begynner å handle på Guds ord og velsigne hverandre, så at det blir mange som kommer til troen, og vi gleder oss når naboer og når menigheter vokser I kjærlighet og I godhet. Gjør vi ikke det? Oi, halleluja! At hele nasjonen vår, Listerlandet, må få oppleve en vekkelsens tid, en åndsutnyttelsens tid. Det så viktig for oss, fordi forkynner vi evangeliet om riket. I riket det seier. I Guds rike det fremgang. I Guds rike det nåde og kraftig overflod. Nøkkelen Jesus vil være konge. Jesus vil være regjeringssjefen. Og kanskje der håper noen I dag sier, Jesus, kom inn I livet mitt. Eller du som har vært på frastand. Jesus, jeg vil ha deg som konge. Takk for du skaper I meg et rent hjerte. Fylle meg nå med den hellige ånd. Du som har vært litt passiv. Og bare, ja, du har faktisk tenkt å trekke deg helt bort. Så kommer du I dag. Hans hånd der. Hans ånd der. Hans godhet der for deg og for meg. Så I dag kan du få ta imot Jesus Kristus. Nå skal vi be sammen.
Tack Herre för att vi har en levande frälsare, en levande Jesus och att ditt rike är ett segersrike och du har fött oss in i detta rike för att vi ska få uppleva din kraft och din nåde var eneste dag i vilken situation vi befinner oss. Helbred syken och lös de bundne och sätt de som har pustevanskeligheter, har smärtor i ben och armar, lös dem ut Herre så de kan få uppleva din kraft som går ut nu i Jesu namn denna söndagen. Och igen och igen Herre, dessa smärtorna som sitter i kroppen speciellt som skapar frykt över bröst Herre, när det gäller då blodtryck Herre, låt det bli normalt i Jesu Kristi namn. Må Gud välsigna dig och styrka dig riklig och var frimodig. Gå till Guds ord. Du är en del av Guds rike. Amen.